aviser. Nå er vi endelig kommet til Florida. Og nå skal vi ut og sykle langs the beach. Push bike. Push bike. Step two. Quickly pull bike. Nei, nei, nei. Nå blir det fort kleint her. Har du tatt riktig da? Jeg orker ikke gjøre dette her i offentlighet. Meg og mamma er en utrolig dårlig kombo når det kommer til å løse praktiske ting. Press to wake system. Green light will flash once. It's an error. Det finnes ikke en sånn spesifikk stor situasjon der mamma har gjort meg veldig flau over hun. Fordi det skjer hele tiden, og det er sånne små ting. Ja, nå får ikke vi til dette drittet her. Push bike forward, then pull back quickly to release. Det er jævlig kleint. Jeg vil ikke stå her mer. Jeg spør ikke om hjelp, i hvert fall. Det tør ikke jeg. Hvis jeg hadde skulle gått på sykkeltur alene, og jeg ikke hadde fått ut en sykkel etter andre forsøk, så hadde jeg stukket hjem igjen. Jeg hadde ikke spurt etter hjelp, jeg hadde ikke prøvd en fjerde gang. Nei. Mamma. Mamma. Vi får heller bare gå. Jeg liker å være veldig independent. Og hvis jeg tar feil, eller hvis jeg gjør noe feil og ikke får noe til, så vil ikke jeg at folk skal se det. Nå spurte mamma etter hjelp, og det er så kleint. Jeg liker ikke å dra den type oppmerksomheten, at vi er sånne hjelpesløse kvinnefolk som hele media tror vi er. Oh, that easy. You're a hero today. Oh, thank you so much. One, and then we'll... Nei, vi klarer den andre, vi. Ja. Ja, men vi må jo... Ja, men vi trenger ikke hjelp på den andre også. Fy faen. Sånn, inn og ut. Takk, Janne. Jeg blir aldri flau over pappa, for vi har ganske samme humor. Så jeg bare ler av han. Men mamma har ikke humor i det hele tatt. Har du tenkt over at disse her kan være jæskla høye for meg? Ja, men du må jo ta dem med. Oh, ja, men det går an. Ja, men da går jo det bra. Samtidig så liker hun oppmerksomhet, så når hun skal få den oppmerksomheten, så bare er hun klein. Hvordan gjør man dette her, da? Nei, si det. Vi skal sikkert snu på den. Se her. Men jeg er jo ikke større. Sånn. Sånn. Oi. Oh, der kommer det en sjekk ut. Så slutt. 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 Ja, men, vi må spørre om hjelp. Nei! Mamma, nå kommer det en sjekk ut. Du kan ikke. Ja, men, går dette bra? Oh, nei, jeg var ikke så sjekk likevel, så det går fint. Så klein. Jeg gidder ikke dette her mer med deg. Jo. Faen. Det er bare kleine hendelser her. Ting er jo ekstra kleint når man er 16 år. Det er sånn det er, og jeg vet det godt selv, så det er ikke vits å legge skjul på det en gang. Faen.